Veldig mye bedre for de små, for de blir rødere. Men det bare på hund. Det bare på hund, ja. Ja. Akkurat som hun har konstant Stakkars kokos. Det er som om hun skulle ha sløpter. Det er jo helt sjukt. Hei. Hei, du. Det er virkelig for mye. Han var jo ganske ekstrem i høsten, og alle tispene rundt her hadde løpt inn.